Alright, bros. Da er jeg tilbake igjen med tredje kommentarien. Jeg er Lyne, og ja, den er ikke så mange topics å snakke om den gangen her, sånn, men får du bare begynne, da. Den gamet her sånn er faen, nå så jeg ikke hva navnet på banen heter. Jeg er så dårlig på å huske de navnene på de banene her, sånn. Det er helt sjukt. På gameplay så til og med så vet jeg ikke hva de heter, så jeg bare kjører på. Men i hvert fall, altså, er dette i dag fant jeg ut at altså, jeg prøvde litt forskjellige ting på classene mine da, for at jeg har ikke vært fornøyd med en eneste våpen, ikke en eneste class eller noen ting, for jeg, som jeg sagt, som dere allerede vet sikkert, så er jeg utrolig ny kod. Jeg begynner å ta noe sinnssykt. I dag har jeg fått masse bra games, men som sagt, så ja, i dag fant jeg ut, dere var surret litt med perks og sånn, og jeg prøvde rapid fire, vet du, på SMG-ene, og det er jo helt sinnssykt. Det er, vet ikke om det var meg som har vært helt idiot, ikke hørt etter eller noe sånt på commentaries, om det er noe som folk sier at de bruker, eller om det bare er at folk ikke nevner det, for at rapid fire, det er jo så forskjell. Altså, jeg vil si at rapid fire gjorde så jeg fikk bra gameplays, rett og slett. Men jeg spilte også bra med Type 95 da, så det er ikke bare det, men det er helt sykt hvor mye bedre våpnene blir med rapid fire. Det gamet er sånn, jeg joinet midt, eller rett på slutten av Domination-gamet her. Og jeg går vel 22-2 med UMP-en og Specialist. Det fant jeg også ut var i dag. Det er jo at du, ja, dere vet hva det er sikkert, men det er sånn du velger tre perks du kan få når du får forskjellige killstreaks, og så til slutt så får du alle perks eller noe, jeg vet ikke. Men ja. Så nå begynner Call å bli gøy for meg, vet du, så nå blir det mer lettere for meg å skaffe cool gameplay. Så i starten, når jeg begynte å lage de to første, da var det sånn at jeg fikk liksom et par gode gameplays, sånn jeg måtte prøve lenge da. Men nå kan jeg faktisk sette meg ned og få et bra gameplay med en gang. Det er litt deilig. Annet enn det med at jeg begynner å bli mer kjent med kode og sånn, så ja, her har vi noen dropshots også. Så skal jeg begynne med Top 5 Plays i Halo. Norske Top 5 Plays foreløpig. Så det er mest på grunn av jeg har altså, vi har en side som heter Halo Norge, der hvor den norske community samles og sånn og snakker på forum og sånt, men det som er at de lagde topp 10 før, sånn som MLG har gjort, hvis dere har sett på MLG topp 10 i Halo. Så de lagde topp 10 før også, Halo Norge topp 10, men de har sluttet med det, for at de har vel ikke noen som er sånn topp 10-ansvarlig eller noe, fordi det er en del jobb. Men jeg tenkte å begynne med topp 5 plays i Halo, så klart, og da vet jeg ikke om det er så mange av dere kodefolk som spiller Halo, men om dere har noen bra klipp, så er det bare å sende meg en melding på Xbox Live, faktisk. Jeg kommer til å legge gamertagget mitt i description, rett nedi der. Så er det bare å sende meg en melding på det gamertagget, med, altså, du legger jo ut klippet på fartskjøren din, ett klipp eller flere klipp. Og de klippene du vil at jeg skal se på, da skriver du meldinga, at det er til topp 5-placen min, og så at det er så skriver du navnet på klippa, hva de heter, inn på fileskjøren din, sånn at jeg kan finne dem. Vi gjør det sånn enkelt nå i starten, for at jeg regner ikke med at det er sånn utrolig mange som kommer til å sende inn noe, men for de som gjør det, så gjør vi det sånn denne gangen. Trenger ikke å stresse med en e-mails eller noe sånt enda, for jeg tviler på at det er så mange som kommer til å sende inn, så men ja, da gjør dere det. Send en melding til det gamertagget med navnet på klippa, og så ses vi i den videoen. Den kommer så fort jeg har nok klipp, så yes, da snakkes vi.